Hva skal dette bety? Er magnetene snudd? Men... Du store! Det har visst låst Clockwork-delene på plass! Fremragende! Sly Cooper, selvsagt er dette ditt verk. Ah, herr Cooper, du trodde sikkert at hvis du snudde polariteten, ville den gamle fuglen falle fra hverandre. Men det hadde visst motsatt effekt. Jeg er deg dypt takknemlig. Når den er helt ladet opp, vil jeg integrere meg med kretsningen og bli født om ny. Alt dette bare fordi du ikke kan fly? Du er ynkelig. Udødelighet. Det er udødelighet jeg er ute etter. De andre medlemmene av klåbandene var alt for nærsynte. De var fornøyde med å bruke Clockwork-delene til å drive forskjellige små prosjekter. Men ikke jeg. Neida, jeg skjønte hva de egentlig var. Nøklene til evig liv! Og så fikk du Nila til å sette meg på sporet i Kairo og ventet på at jeg skulle stjele delene fra de andre medlemmene av klåbanden, uten å vekke mistanke om at det var du som sto bak alt sammen? Du får det til å høre så lett ut, Cooper. Jeg måtte føre den ynkelige banden din gjennom de første kuppene. Jeg var overlykkelig da Arpeggio lot meg sette der i fengsel, så jeg kunne gå etter delene på egen hånd. Ah, men å skaffe delene var bare halvparten av bildet. Tenk, Cooper. Hva var det som holdt Clockwork i livet i tusenvis av år? Han ble drevet av hat til familien min. Glimrende! Helt riktig! Hat! Å samle tannhjulene og ledningene var barnemat i forhold til å samle så mye hat. Du kan ikke tvinge folk til å hate. Å, stakkars lille naive gutt. Min grundige hjerne har funnet en måte. Som flodhestvenn din kan bevitne, blir man både sint og mottakelig for hypnose når man spiser krydder. Grevinnen, som var hypnosespesialist, fant opp en måte å kommandere folk på ved hjelp av blinkende lys. Jeg har laget dette luftskipet som en massiv sender av akkurat de lysfrekvensene. Det eneste problemet var å finne en egnet kilde til lysbølger. Nordlyset? Du har samlet nordlysenergi så du kunne hypnotisere alle under luftskipet? Hypnotisere dem som har spist mat, overdynget med ulovlige krydder. Takk skjebne for Dimitri. Gjennom nattklubben sin fikk han hele byen til å spise krydder. Du skal til Paris for å slippe løs et hypnotisk lysshow av hat. Det var da usedvanlig ondskapsfullt. Det kan godt være det er ondskapsfullt, men det er nødvendig for å gi Clockwork gnisten til udødelighet. Ja vel, min nye kropp venter på meg. Nila, hold ham dekket, så er du en knuk. Morna! Dumme Arpeggio. Jeg har ført Cooper-banden, Interpol og Carmelita bak lyset. Hvorfor skulle jeg ikke gjøre det samme mot deg? Dette er jo skandaløst! Du er min protesjé, ikke den neste kandidaten til min udødelighet. Jeg forlanger at du går ut av Clockwork, ellers... Ellers! Thank you.